faen, vi starter fort. I dag så spiller jeg Roll of Tanks med broren min. Jeg håper dere liker det. Pizza. Hvordan skyter den tanken her? Og så har vi den. Åh, der er deg. Kan du sette meg? Og den prøv å skyte du. Og så ser du min. Hei, takk for at du ser på. Og den der er personen som ser på allerede. Jeg burde ha få snøkamuflasje. Ok, jeg har fått en kommentar, Odin. Hva faen, det var feil knapp. Odin, jeg har fått en kommentar. Det er Jenny, ja, ok. Jenny hvem? Jenny fra Åfoss? Jenny fra Gulset? Hvem Jenny? Jeg vet ikke hvem Jenny det er. Hell no. Jeg har ikke fått ett kill. Hele maskinen min er ødelagt. No. Nei. Nei. Nei, det var ikke. Ok, jeg fikk en melding til. Jeg skal lese den, jeg skal bare gjemme meg bak. Sånn. Feil knapp igjen, fuck meg. Oi, det er deg, ja, ok. Du er kvenn med et veva, ikke sant? Jeg traff! Jeg døde! Og jeg skal bare skyte meg selv, ok? Jeg fikk en kommentar til. Den er stor, ass. Det ble huset også, jeg lover. Du døde, jeg døde jo faen meg lenge for deg. Hvor er kommentarer der, ja? Liam, det er meg. Jenny. Åja, gi, ta det. Vel, takk for at du så på så lenge, i hvert fall. Ingen har gjort det før. Odin, return to garage. Jo. Ja, men da må jeg slutte streamen. Return to garage. Jeg er en kjekk ung mann. Men faen, hva er meg? Jeg skal ikke ha sånn der jævla rart hår som mange køller har. Jeg skal være unik. Se hvor langt håret mitt har blitt. Håret mitt har jo blitt like langt som en elefant sin snobel. Snobel? Jeg sa snobel. Greit. Vi skal på War Stories. Dumbass! Da! Og vi skal ikke skippe. Folka som ser på må se. A single day can change everything. Ikke på War Stories, bare vær rolig. 1940, we knew Britain was impregnable, protected by the sea, and defended by brave souls on every clifftop. 24 hours later, all we could do was watch as the German forces took the coast and drove their tanks into the heart of the nation. When the blockade began in 1948, we thought the people of West Berlin would be safe. But the Soviets had other ideas. One December day is all it took for the fragile peace to shatter.
And once again, the streets were filled with war and death. In 1962, we thought the Cuban Missile Crisis was a bluff. It was bravado, playground bullies flexing their muscles. No one would ever push the button. Then one day in October that year, someone did push it. An island paradise was turned into the epicenter of Allah Akbar! a nuclear war, threatening our very existence. These are our stories. Now, it's your turn. Wow. Jeg har også denne miniversjonen. Jeg bruker ikke den så mye. Ok, Odin, lever du fortsatt? Are you ready? Yes. Well, you are adopted. Stopp, Freeman. Hæ? Ikke kall meg det. Han trygg. Greit, jeg skal slutte å si sannheten på videoer. Defend the objective. Si hva jeg vil. Hæ? Vi skal ikke skippe. Brother in armor, ok. Hvem faen er den Every kulla der, American da? tank built was destined for the U.S. Army. Some were transported through the Persian corridor into the Soviet Union. From the steelworks of Detroit, straight to the Eastern Front. And it wasn't just tanks that wound up in the Soviet Union. The Americans sent experienced combatants, too. Colonel Peters had joined the Soviet advance into Romania. With the news spreading that a second front had opened up in France, both sides knew this was a critical turning point in the war. Og det er mange folk der. Au! Hvordan visste du at det... You're ready. Start now. From his position on the hill, Peters and Peter and his Soviet crew. about to get their first taste of action as a joint force. Hvordan vet du at det sier det? Jeg ser det. What the... Oh, who's the... Hengsten min er høyere enn din. The Germans had launched a preemptive strike on the Russian armor. Jeg skjøt han i hjulet. Her er det svake pointene. Gud, det tar en time å reloade, jo. Nei. Lille jævel. Den der lille din, den reloader så mye. Ja. Nei, det er bakerst. Se nå. Det er for... Nei, det er ikke huet. Foran og bakerst. Se nå. Du tok... Jeg drepte den da. Nei, nei. Nei, vent da, Odin. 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 Jeg er utebæren. Jeg er utebæren, så jeg er viktigere enn deg. Hva er det?
har 460. Oh! Og likevel så drepte du den. Jeg gjør all skaden, og du bare stjeler killet mitt. Ikke denne gangen. Oi, faen! Jeg så ikke han der. Og så stjeler du killet mitt igjen, ikke sant? La meg skyte da! Peters Dette her knew er faen meg en if he didn't keep her Sherman destroyer. moving, he'd end up a Oi, burning der. wreck. Tankser. Enemy exposed. Jeg tar den til høyre. Du kan skyte turreten. Skyt turreten. Wow. With the German Falls. tanks routed, Peters looked at his Sherman crew with pride. They had passed their first test admirably. Yay! Nå skal jeg drepe deg. Great job, man. Som level 2. Hvor mye stjerner fikk vi av det der? Og det, hvorfor gjør vi online? Vi får jo masse mer av det her. Number 15, Burger King foot lettuce. Ah! Oh! Jeg skjøt meg selv I munnen med sånn der. Det funker jo ikke nå. Ja, din morapuler. Du joina ikke, fuck. Hva ser du nå? Ok. Ja. The German preemptive strike had been fierce, the Soviet losses heavy. Regardless, the orders still stood. The Soviet offensive would continue as planned. Colonel Peters suddenly found himself caught up with the push towards the enemy front line. The Soviet Shermans had managed to stem the German onslaught, but they lacked the necessary reinforcements to press home their advantage. One thing was clear to Wait there, boozy ass, nigga ass.
Jeg startet. Vi må ta flagget. Peters rallied his crew. It was their turn to strike back at the Germans. Defend the base, Solon. Odin, jeg skal kjøre mellom bygningene, så nå. Jeg har alt skaden, Odin. Ser du det huset der? Se nå. He'd capture some abandoned tanks and turn them against the enemy. Odin, gjør dette stedet her bort da, så går jeg og tar alt annet. Jeg vet. Jeg er sjukt kult at vi kan gjøre det. Enemies looking right at us. One of our tracks is damaged. Ah! Lucky it's low. Au! We're done for. Everyone out. Jeg er død! Man kan ikke. Det betyr at vi tappte. One big step for man. One smaller step for us. Odin har nå defeat. Odin, det går bra. Vi kan prøve på nytt. Vi kan prøve på nytt. Bam, bam. Select chapter. Yes, so select chapter. Play chapter. Go near it. Jeg gjør det. The German preemptive strike had... Peters rallied his crew. It was their turn to strike back at the Germans. Jeg går gangsterveien, jeg. Det er en tank bak det huset der.
Der. Så nå. They spotted us. What's up, fuckers? Wow. Reloading. He's gone. Find Jeg drepte den. I don't really care if you cry. What's my dad? Ah, hell no. Get it up. Guns loading. Er det deg? Det er ikke deg. Du drepte. Det er deg. Hva da? Hvor mye heal hadde du da? Ok. She's loaded. Det er lag. Peters had a plan. He'd capture some abandoned tanks and turn them against the enemy. Alright. Du kan ikke krasje mellom bunkere, tror jeg. Nei. Enemies looking right at us. Nei. Hjelp meg! Treige faen! Treige faen! Det går ikke! Treige faen! Nå vinner du, ok? Jeg kan bare ha streamen min i 10 minutter, Odin. Du må skynde deg. Hva prater du om? Det er mange igjen på 10 minutter. I don't really care. Jeg liker at alle andre folka gjør noe, og du gjør ikke drit. Drit i det og gå og ta flagget. Ba-ra-ba-ba-ra-ba.
Odin? Odin? Ja, Hva ser du på skjermen din? jeg kommer på ute. Ok. Hva faen? Hva med? Ja. Jeg dør, jeg. Hei alle sammen, og takk for at dere så på denne episoden av Fortnite Battle Royale. Fy faen. Åh, shit, jeg har ikke stoppet. Stopp kingkasting. Takk for at du så på, Jenny. Big shout out to deg. Abonner på henne eller noe, jeg har ikke faen.